7 euro ekstra for et rom i Roma, 3% turismusgesetz i Salzburg, eller litt taxe séjour for en hotellovernatting i Lyon. Turistskatt vanlig over hele verden, og nå kommer den hit, altså. Politikerne i Tromsø vil gjerne ha den skatten. Den skal brukes til å sette opp toalett og stier og utsiktspunkter der turister ferdes, og så vil de at hotellene og overnattingsstedene skal kreve inn skatten ved å legge på hotellregninga. Men det vil ikke du, Ida Jakobsen. Du direktør ved et av hotellene i Tromsø, nemlig The Edge. Og hvorfor vil du ikke det? Ja, det har vel med at vi som driver hoteller, vi betaler jo allerede avgifter og kommunale avgifter for at gjestene våre bruker toalettfasiliteter. Og så er jo formålet med en slik skatt at den skal kunne finansiere nettopp fellesgode som utfartsparkeringer og ja, andre utfartsårer. Sånn at da tenker vi jo at da er det urimelig at hotellbransjen er vi som skal kreve inn den skatten, og at da en enkelt bransje er den som blir rammet. Hvis det blir sånn at dere får de oppgave selv om du ikke vil, hva vil det bety for dere da sånn i praksis? Ja, det vil jo bety at gjestene våre vil få dyrere overnatting. Og her er det jo viktig å påpeke at nordmenn betaler jo allerede ganske mye skatt. Våres hovedgjester, det er jo også kurskonferansegjester. Tromsø som destinasjon er jo allerede kanskje innimellom dyrere enn andre destinasjoner, sånn at det er klart at dette vil bli en konkurransevridning for vår del som konkurrerer om å få kurs- og konferansetrafikk også til Tromsø. Jarle Heitmann, du vil at Ida og resten av hotellnæringen skal gjøre dette her. Hvorfor er det de som skal få dette i oppgave? Fordi at du er forresten gruppeleder i Tromsø Arbeiderparti, så har jeg sagt det også. Det stemmer. Ja, nei, vi ønsker det, fordi at det er jo den type ordninger som er vanlig i Europa, sånn at man legger det på korttidsovernattinger. Og det er en Det er på en måte ikke sånn at det skal skattlegge overnattingsbedriftene. Det er ikke sånn den ordningen er. Den prisen er fastsatt fra før. Du kommer og bestiller hotell, overnatting og hotellet opererer med prisen. Det skal ikke gå innom regnskapene til hotellbransjen. Men det man gjør når man sjekker ut, så får man denne påslaget. Det er sånn man gjør når man drar til Barcelona, når man drar til Paris, så får man det påslaget som turistskatt i etterkant. Og det er en ordning som du nesten ikke legger merke til, og den er godt innarbeidet. Så vi ønsker jo en lokal innkreving med en ordning som er veldig godt kunnskapsbasert fra resten av Europa, så vi vet fungerer veldig godt. Ja, hvor mye penger er det snakk om per turist da? Ja, vi snakker om i Europa så er det fra 1 til 2 euro, så vi snakker kanskje om rundt 10 til 20 kroner per gjest per døgn da. Og det tror jeg er en besøksbidrag som det kalles for i denne høringen som er ute nå. Det tror jeg er en situasjon at man ikke engang legger merke til. Nei, det er jo ikke mye i det, Jakobsen. Det er jo så vakkert i Tromsø, særlig nå når sola skinner på sitt aller vakreste. Klart folk vil betale 1-2 euro ekstra for å komme til deg. Hvorfor er du så bekymret for dette? Nei, jeg er bekymret som sagt fordi at man kan jo heller ikke sammenligne Norges skatteland, der vi allerede krever inn ganske mye skatteavgifter med andre land i Europa, som har helt andre ordninger i sine land enn hva vi har allerede i Norge. Og det er jo nettopp det at det er viktig at man skiller... Hvorfor kan man ikke det? Hvorfor kan man ikke det? Hvorfor kan ikke vi i Norge ha den samme turistskatten som de for eksempel har i Barcelona? Nei, altså, nå tenker jeg om det totale skattesystemet. Nettopp. Det er ganske ulikt i de forskjellige landene, så det blir feil å sammenligne direkte Norge med andre land. Men altså, en turistopplevelse er jo en total opplevelse. Når folk kommer til Tromsø, så kommer de jo ikke bare for å sove på The Edge. De kommer jo for eksempel for å ta fjellheisen, ikke sant? Da er det jo viktig at de fasilitetene også er bra. Hvorfor vil du ikke ha de ekstra pengene? Ja, det handler jo mer om at, altså, hvor det skal legges på henne, så... Vi ønsker jo at man leser det som er anbefalt gjennom den NOU-en som er lagt frem, at dette er noe som kommer på transportleddet. Fordi at det er der man ser at også har den høyeste forurensningen. Og sånn at det er jo hele poenget her at det er en enkelt næring nå som kommer til å måtte kreve den inn, og det mener vi blir feil. Kan du ikke bare fordele den litt, Jarle Heitmann, mellom alle næringene? Det er jo rett og slett hvordan man skal administrere sånn type ordning og få inn penger. Dette er jo ganske forutsigbar argumentasjon som vi har hørt fra NHO Reiseliv. De vil ikke ta ordninger inn på seg, de vil heller legge det over på en annen type næring. Og det er en type av næring, altså det å legge det sånn som den nasjonale ordningen er foreslått, vil jo faktisk gjøre det dyrere å reise til Norge. Vi ønsker jo at turisterne skal komme til Norge. Vi ønsker i Tromsø at vi skal øke antall kommersielle reisedøgn fra 1 million som vi hadde i 2022 til over 2 millioner
i 2030. Men da må vi tilrettelegge, og det er urimelig også at befolkningen i Tromsø og skattebetalerne i Tromsø skal betale for det økte trykket. Det må de reisende faktisk gjøre, og da må noen administrere det, og det mener vi er korttidsovernattinger og hotellbransjen og Airbnb-bransjen. Hva sier du til det, Jakobsen? Ja, jeg synes det er fint at du nevner Airbnb-bransjen i hvert fall, fordi at det er klart at det er også en bransje som ikke er regulert i det hele tatt, som bidrar til at man kan oppleve at det er økt turisme til Tromsø. Hoteller reguleres jo strengt før man får lov til å åpne, mens Airbnb, det kan vokse fritt. Nå er jo ikke Airbnb, som sagt, det er regulert, og det er heller ikke registrert, sånn at det også lurer vi jo på hvordan skal kunne gå, men samtidig så mener vi jo at allikevel er det transportleddet som er viktig at man legger akkurat det her på. Hvor mye penger ekstra vil det føre til, Heitmann? For Tromsø? I Tromsø så vil det kanskje, altså hvis vi avhengig av hvor mye vi selvfølgelig tar inn, så rundt 30 millioner hvis vi legger på 1-2 euro. Liksom, men rundt 30 millioner. Det er det vi egentlig behøver for å på en måte oppruste infrastrukturen i Tromsø. På et eksempel, vi skal bruke 15 millioner på fjellreisen, som du nevnte, for å investere og tilrettelegge for økt turisme og økt trøkk. Og for å gjøre den universell. Og vi mener jo at det burde de reisende betale, og ikke skattebetalerne i Tromsø. Og det, her er det jo tverrpolitisk enighet i Tromsø at sånn bør det være. Og igjen, hotellbransjen skal ikke skattlegges, de skal administrere en ordning som er helt vanlig i Europa, og at vi skal lage en helt annet system som NHO Reiseliv ønsker, det synes vi er ganske underlig. Ja, hvorfor er det verre for deg å gjøre det enn for eksempel et hotell i Roma, Jakobsen? Nei, altså det her, en ting er jo den administrasjonsbiten, det vil jo kreve ressurser av oss også å gjøre akkurat det her, men det er jo hele formålet med det, og det er jo der jeg synes at det blir for enkelt, og så skal sammenligne direkte med, ja, sånn her gjør de det alle andre plasser. Man er jo nødt til å finne en ordning som både er rettferdig, og vi mener jo også at man må jo starte i riktig ende. Vi vet jo at akkurat det her med utfartsparkeringer, toalettfasiliteter ute i distriktene, det er jo også Tromsøs befolkning også like mye med på å bruke. Og da er det på en måte ikke, det er ikke rettferdig at det er hotellene som skal ta den ekstra belastningen ved å kreve det inn. Nei, det er jo dyrt å bo på hotell i Tromsø, Heitmann. Ser du bekymringene til Jakobsen her? Det har jo ikke vært fete år for hotellbransjen i det siste. Nei, absolutt ikke. Og derfor er jeg veldig glad for at hotellbransjen veldig fort kom seg opp etter koronaen. Og vi hadde jo nyhetsartikler nå i januar og i februar, altså i høysesongen, som fortalte at hotellene bula ut i Tromsø. Det var ikke et hotellrom å oppdrive. Og hotellbransjen skrudde opp prisene ganske betraktelig. Altså det var et oppslag i en av lokalavisene fortalte at et hotellrom som koster normalpris var slått opp til det mange dobbelt, altså 3000. Sånn at det forteller jo at industrien har kommet seg, og at det på en måte er fortsatt mulighet til å utvikle det. Og vi ønsker jo i Tromsø å utvikle bransjen og gjøre den enda mer stødig, og rett og slett med å utvikle Tromsø som en reiselivsdestinasjon og sørge for at det vi trenger av offentlig infrastruktur, det skal bygges ut. Men da må noen betale det, og det er også urimelig at det er skattebetalerne i Tromsø som betaler det. Ja, skattebetalerne i Tromsø, er ikke det litt urimelig, Jakobsen? Vi vet jo at turister sliter mer på ting enn fastboende. De bruker det på en litt annen måte, er kanskje litt mer uvørende. Ja, men da snakker vi jo igjen om dem som reiser ut av hotellene. Og det er viktig også å huske på at det her er snakk om en liten del av året, der vi har mange gjester som kommer for å oppleve nordlyset. Resten av året så kan man ikke se på den samme beleggsstatistikken som vi ser akkurat da. Men er det ikke hyggeligere å be tilreisende fra utlandet om 1-2 euro i stedet for å gi dem bæsjepose når de skal ut i naturen, for eksempel? men her nå er det jo også det, det vi er interessert i å finne ut av. Er det turister, eller er det alle tilreisende til Tromsø som skal betale for det? For som sagt, så er den hovedtrafikken kommer fra Norge. Det er norske turister som eventuelt må betale det her. Er det Per fra Senja som også kommer til Tromsø som skal betale denne avgiften, selv om man skal på et møte her i byen, eller er det kun utenlandstrafikk? Og da mener vi at da er det jo fornuftig at det er transporten inn til landet som krever inn denne avgiften. Per fra Senja eller José fra Barcelona, skal alle sammen være med, Heitmann? Kan vi absolutt diskutere om det skal være sånn? Og derfor må vi på en måte få inn en sånn type ordning og avgift. Problemet er at NHO Reiseliv og en del av aktørene er imot ordningen totalt. De vil ikke ta det inn på seg. De vil overføre det på en annen næring. Vi ønsker jo å få en administrativ ordning som kan administreres, som gjøres i resten av Europa, som har god kunnskap og fungerer. Og så kan vi diskutere de tingene. Men vi møtes jo nå med argumentet om at vi er imot. Vi ønsker ikke å kreve det inn på vår næring. Og det er det som blir problematisk. Døden og skatten er jo sikkert at det blir uansett. Tusen takk for at dere kom til Helgemorgen, Ida Jakobsen, direktør ved The Edge, og arbeiderpartipolitiker i Tromsø, Jarle Heitmann.